Hei! Vil du og ei venninne vinne mi favorittjakke fra Johaug? Skriv Johaug i kommentarfeltet, og du og venninna di har muligheten til å få den jakka her. Lykke til! Nå over til episode 5 av vloggen, der jeg er hedersgjest. Hei og velkommen til episode nummer 5. Jeg liker å gi både meg selv og de ansatte en utfordring, så i dag skal vi faktisk ha trening på lageret, og det er ikke med hvem som helst. Blir det hardt i dag, eller? Oh yes! Oh yes! Å trene mer, ja. Det var egentlig tungt å begynne med, så ble det litt bedre, men de core-øvelsene, de svei, altså. Jeg ble ganske sliten, altså. Kjørte oss hardt godeste i Johaug-game. Jeg var aldri sliten. Det var blodsmak i kjeften. Men det å komme seg ut av komfortzonen som skatte for å få resultat, så det her jævlig bra start på dagen. Snart så skal vi på fotoshoot med Johaug. Det blir veldig gøy. Nå har alle gjort seg så fint som mulig og dusjet og pyntet seg, så vi straks klar. Hvordan er det å jobbe med Get Inspired? Ah, det er helt strålende. Det er så morsomt. Fine folk, flotte folk. Nei, helt rått. Det er fantastisk mye kult som kommer til hesten. Det er uten tvil din beste kolleksjon fra Johaug ever. Så det å gå og vente, gutt, det er så lenge. Det som er så kult med en jakke her, er at det er refleks i begge armene, som har et veldig kult mønster. Så når du jobber ute eller går på ski, så er det synlig i trafikken. Ja, Therese, hvordan har det egentlig vært å skjedd OL fra sofaen? Det har egentlig gått greit, men det tror jeg på en måte mye at jeg har vært lenge forberedt på at jeg ikke kunne få delta i OL. Så har det jo vært veldig spennende å følge med de andre norske utøverne og sett det fantastiske mesterskapet Norge har hatt, da. Så det er veldig gledelig å se. Du får sikkert veldig mange spørsmål som går på akkurat det her. Hvordan oppleves det at så mange spør deg om hvordan føles det, hvordan er det? Jeg synes det er veldig koselig å få at folk bryr seg, da. Og det virker jo som om alle gleder seg veldig til jeg skal komme tilbake og konkurrere fra og med i november. Så det er noe jeg setter utrolig stor pris på, at det er såpass engasjement, da, i det norske folket. Og ikke minst all den støtta jeg får til dem, da. Jeg må jo si jeg veldig stolt over deg, Therese, med den fantastiske kleskollisjonen. Høsten var jo råbra. Hvilken rolle har egentlig du i Johaug-merkevaren? Det er jo klart at når jeg hadde veldig mye tid
Det siste året så har jeg tatt bare mer og mer eierskap i merkevaren og fått være med på alle slags mulige prosesser. Da. Og det har vært veldig lærerikt for meg. Det er utrolig moro på en måte når man ser utviklingen. Da. Fra på en måte jeg startet med handsker i 2012 til jeg kom med en fullverdig kolleksjon i 2015 og på en måte den veksten vi har gjort og, eller erfaringer vi har tatt med oss og litt sånn som jeg selv jobber da med å utvikle seg hele veien og finne nye veier å gå på en måte for å ta konkurrentene. Ja, det så det veldig moro å kunne bidra med det jeg kan bidra med og Ja, så vet jeg at du tester jo veldig mange av plaggene selv, og så har du jo tidligere nevnt også at du bruker mye ull også på sommeren. Ja, det som er så bra med den sommerulla som kommer nå til sommeren er på en måte at du selv på en måte, du blir svett, da, så holder du deg varm. Mange forbinder jo egentlig ull med bære vinter, men det er, om det ikke enda bære på sommeren på en måte. Så får du springe i ull? Ja. Jeg gjør det. Jeg trener veldig, veldig mye jul egentlig hele året. Så jeg på en måte savnet litt det, for jeg har på en måte bare hatt sånn varm ull til litt sånn vår, høst, vinter. Så jeg på en måte savnet litt den tynne sommerullet. Hvis du skal beskrive sommerkolleksjonen, hvilke kjennetegn? Det er så mye. Det er jo utrolig fresh. Mye farger og fine passformer og god kvalitet og på en måte har de der feminine detaljene da, som vi jentene liker veldig godt og ikke minst god passform. Ja, vi synes det er fantastisk å samarbeide med alle dere i Johaug. Det er dyktige folk og flinke designere og selgere, og så er det jo utrolig hyggelig at du tar så eierskap selv og kommer hit til Trondheim og er med på fotoshoot. Så det setter vi veldig stor pris på. Ja, men i like måte. Det er veldig, veldig koselig å komme hit. Føler meg som hjemme. Hva tror du, Therese? Skal vi stikke og spise? Ja, nå er jeg sulten. La oss gjøre litt magi. Det er så gøy med vlogging. Get Inspired er liksom ikke bare en nettbutikk med klær. Det er så mye mer. Det er en livsstil. Tusen millioner takk for at du vil se på. Det motiverer oss big time. Husk neste søndag klokka 10, så kommer det en splitter ny igjen. Og du, husk alt du gjør i livet. Do it with fashion.